Tysnes kommune i Hordaland var en av de første kommunene som allerede i 2010 valgte å satse på ekstra tidlig og helhetlig innsats i alle sine barnehager. Nå har vi holdt på med Bravo i 3 år, og vi har sett hvor mye unger leverer, hvor gøy de synes det er. Derfor synes jeg det viktig å motivere for Bravo. Skal smake på, det kan være surt og søtt og bittert. Og bare å se ansiktsuttrykkene på dem, de ikke alltid har likt, men de smaker, alle smaker på det. Og de har en stor opplevelse av det, det er det ikke tvil om. Ja, vi jobber jo med Bravo hver dag, og veldig kjekt å se når ungene kjenner igjen ordbildene. Når vi satte frem gjenstandene, så kan de plassere rett gjenstand på rett ordbilde. Bravo er bra, og jeg vil motivere for Bravo, fordi at jeg har skjønt hvor mye små unger lærer, og hvor fort de lærer, og hvor viktig det er at vi legger til rette for at små unger får lære mest mulig. En annen ting som vi ser her, det, eller får tilbakemelding på, er for foreldre som kommer og forteller, og at ungene har fortalt om ulike fuglearter, for eksempel, som jeg har hatt om i Bravo. Hva er det som gjør at du ønsker å fortsette med Bravo? Jeg fortsetter med Bravo fordi at jeg ser ungene har det veldig, veldig gøy, og da smitter det. Det blir sånn en ping-pong-effekt. Jeg blir like engasjert selv. Denne med kurs i dag, det er at vi har glemt litt at vi må begynne når de er helt små. Og nå fikk vi høre at vi kunne begynne med en stavinnering og sånt med de minste ungene. Og da ble vi litt giret til å gå hjem og fortsette. De bokstaver og lyder med ungene før, så dette er noe jeg skal, hvis vi kan skaffe det, så vil jeg veldig gjerne innføre det og bruke det. Hvorfor det da? Fordi at da har jeg tror at det vil kunne engasjere ungene. Jeg tror de vil synes det er spennende, og de kan helt sikkert lære masse til det. Ja. Tysnes barnehagene har disse 3 årene mottaket vegledning av Bravo-pedagog underveis i implementeringen av Bravo-leiken. Høsten 2013 arrangerte de det andre kurset i Intempos kurs- og kompetanseplan, der oppdateringer og innføring for nytilsettet er inkludert. Evalueringen viser at deltakerne er inspirert og gleder seg til å holde fram. Så om vi på ferga fremleis trenger redningsvest, så kan det i alle fall se ut som at ungene er i trygge hender når de er i barnehagen.